Hjertelig velkommen til Kosekveld med Carl og Bjørn. A few years after the last battle in this land, the peace is threatened again by an evil power. The Lord of Darkness, Dark Guld, who should have been imprisoned in ancient times, arose again. He destroyed entire countries with his evil clan to bring this world into chaos. Once again, the three warriors have thrown themselves into a mighty battle. Golden Axe 2. Så det ikke så lenge siden, altså, eller lenge etter forrige lørdag, alt det på å si, forrige spill? Nei, jeg tror det ganske direkte oppfølger. Ja. Jeg synes det litt morsomt at han should have been imprisoned, og rose again. Så han var jo ikke imprisoned. Nei. Jeg ser, skal vi kjøre på med Life Meter sånn? Ja. Så har vi sjans. Vi kom jo til siste boss, eneren. Vi gjorde det. Og så stoppet det der. Skal vi kjøre på? Vi har fått brystimplantat siden sist. Vi har det. Jeg tror de fikk sikkert litt feedback fra fans om at ikke det var nok. Ja. Åh, det er 90-tallet, altså. Det er 90-tallet. Det var... Du skal kjøre brystimplantat nå, eller? Ja, jeg tenkte det. For da kjører jeg... Han har jo litt brystimplantat til han nå. Ja, han også har vært under kniven, eller hva han kaller det. Ja. Se, her er detaljer, vet du. Det ligger en mann død inni der. Oi, det er trist. Det er veldig trist. Kontrollen er omtrent akkurat det samme, eller? Omtrent det samme, men det er mye mer, jeg synes det er mye lettere å styre i det her. Ja, for det var ikke sånn supergod kontroller i det forrige. Nei, det er ikke det i det hele tatt. Det har ikke agea så bra, men det her synes jeg faktisk har agea ganske bra. Sånn sammenlignet. Her kan du velge hvilken retning du vil hive det i. Så jeg kan hive en dude til deg, for eksempel, ikke sant? Ja. Og så er det litt mer fast-paced og litt mer responsivt. Og. Det liker vi. Og så kan du holde inne magic-knappen for å bestemme hvor mye magic du vil bruke. Ah, så slipper du å bruke alt ment ut. Ja, så det er ganske sånn innovativt. Dette. Det henger en kar i... Ja, ja. Dette er sånn du gjør en oppfølger, synes jeg. Han redda vi, da. Ja, han var ikke deg, han bare hang. Sikkert, de hengte opp for å dø. Sikkert. Det var på ingen måte hyggelig. Du ser til og med skogen av visna. Det er mørke tider. Ja. Det kan jo være fordi det, hvis det er høst bare. Hvis det er høsten, det kan også være... Eller tidlig vår, før snøen har gått. Ja. Det kan også hende at det er sånn der Game of Thrones, at det liksom, når det er vinter, så er det bad times. Og da er det sånn lang vinter. Ja. Så de bøkene er de nye Magic-flaskene? Det er det. Jeg må bare si at jeg er utrolig glad i den dødslyden her. Bø! Bø! Det er så fint sånn kontrast til det forrige spillet, hvor det var sånn skrik, liksom. Ja. Mens her så er det bare bø. Det er sånn, ja, det er bra da. B. Go. Gjeng, ja. De gjør navnene pusser opp banen, eller noe? Ja, de gjør det. De pusser opp et eller annet. Så vi beklager på forhånd, hvis det gir utslag. Men jeg har hørt... Åh, music change. Jeg har hørt utrolig mye spennende lyder fra naboer siden jeg flyttet hit. Ja. Jeg har selvfølgelig hørt sex. Ja. Jeg har hørt mye krangling. Så mye at jeg av og til har nesten blitt litt bekymret. Ja. Og jeg har hørt bygging. Og det verste... Er drill. Ja, altså det verste er drilling i betong. Ja. Det var faktisk... Det var sånn at jeg nesten... ikke bare nesten, jeg sendte faktisk flere klagebrev til... til, hva heter det? Bestyringen. Ja. Bestyrerne i bygget. Fordi de begynte å borre betong klokka 7 om morgenen i jula, når folk hadde fri. Ja. Da var jeg pist, altså. Det skjønner jeg. Det var en gang. Og dette skjer ikke ofte med meg, altså. Men det var en gang som jeg åpnet døra og ga et sånn stygt blikk. Og det er så konfronterende som jeg blir, altså. Jeg vil si at jeg er ganske konfronterende. Ja. Det er liksom min topplevel av confrontation. Stygt blikk. Så er det sånn krystallball. Ja, jeg glemte det. Jeg var trykket, jeg er gammel vane. After the battle in. Ja, nei, jeg har hørt veldig lite samkvem. Ja. Rundt omkring i... Ups, nei, jeg trykker på feil knapp, altså. Ja, rundt omkring i mine boarealer. Ja. Så jeg har hørt det et par ganger. En gang på sommeren, og da gjorde jeg en ting som var veldig gøy. Okay. Som jeg angret på med en gang etterpå.
Ja. Fordi jeg og Christian da, når vi så bodde sammen, mm-hmm. vi satt ute på verandaen og hadde det hyggelig. Vi hadde ikke sex. Nei. Men det hadde noen andre i bygården. Ja. Så man kunne høre tydelig den klappingen som noen ganger kommer ja. når folk koser seg. Ja, riktig. Og litt gledesutbrudd. Mm-hmm. Og så ble det mer og mer intenst. Og så ble det stopp, som på en måte tyder på at nå var de ferdig. Ja. Og da sa jeg, yeah! Så ganske høyt. det er jo kjempegøy. Angrer du på det? Ja, for jeg føler meg litt sånn, jeg tenker hvis det samme hadde skjedd med meg, ja. Så hadde jeg blitt veldig sånn, å faen. Hadde det? Jeg hadde ledd. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror jeg hadde syntes det bare var morsomt. Har du noen gang blitt fersket i akten? Nei, men jeg har jo ikke alltid vært på soverommet. Nei. Og det er jo del av den leiligheten her som er litt lytt. Ja. Så jeg har helt sikkert blitt hørt. Det tror jeg. Ja. Og det er litt kleint å tenke på. Ja. Men jeg tenker at det er jo ikke verdens undergang. Nei, det er jo egentlig ikke det. Folk har seg. Det er jo ikke noe nytt. Nei. Kanskje for noen, men... Ja, for noen. Ja, vi hadde jo en periode begge vidt i starten av 20-årene, ja, hvor det var uhørt om. Ja, det var sjeldent. Men nei, fordi det har skjedd en gang at jeg har blitt gått inn på under akten. Oi, at noen faktisk kom inn i rommet? Ja, det var på en fest. Ja. Og så var jeg på et rom. Men det synes jeg er litt sånn adventurous å faktisk ha seg på en fest. Det har ikke jeg gjort. Nei, det har jeg bare gjort én gang, så jeg skal ikke være sånn... dette er dagligdags kost for sånne som meg. Nei. Og da kom det noen inn som... jeg bare skulle inn på rom, eller hva faen det var for noe. Og da... jeg tok det ikke bra på en måte. Jeg ble sånn, veldig sånn nervøs på en måte. Så man blir sånn, å faen, jeg vet ikke helt. Nå ser jeg på meg som en sånn der rådyr i headlights. Ja, men det var litt sånn. Ja. Det var litt sånn. Ja. Det blir liksom enda kleinere også, fordi du har den reaksjonen. Ja. Så jeg vil, det er jo mange år siden nå da, så jeg vil tro kanskje nå så har jeg... litt bedre. Jeg vet ikke hva som er den beste reaksjonen å ha der. Jo, det har jeg tenkt på nylig. Ok. Fordi jovialt også blir litt feil. Ja, det er så usexy hvis du liksom... Jeg har bare tenkt assert dominance. Åja. Så jeg kan si det etter bossen i tilfelle du vil klippe det ut. Oi. Nei, ja. Nei, det jeg tror det er innenfor. Ja, det er innenfor. La oss si da at du hadde gått inn på meg. Ja. Mens jeg hadde hatt samleie. Mhm. Og så bare trekte meg ut. Og så på en måte fullførte jobben selv, hvis du skjønner hva jeg mener. Ja. Mens jeg så deg hank inn i øynene. sånn sinna liksom, sånn det er jeg som er alt hva han er, ikke prøv deg. det hadde jeg aldri fått det. Nei. Men det hadde vært gøy. Det er en uforglemmelig opplevelse for den personen som går inn. Nei, det hadde liksom, for da hadde det ikke vært klein for deg lenger, men det hadde vært utrolig billig for den personen som kommer inn. Ja. Da fikk jeg noen bilder i hodet som jeg ikke ble kvitt på ja. En stund. Nei, det er gøy. Assert dominance. Yes. Ja, så det skal det være. Ja. Oi, snegler. Men så var det sånn da. Men det er jo noe som heter The Mile High Club. Ja. Jeg er ikke en del av den. Nei. Men jeg lurer på liksom logistikken. Ja, fordi det er ikke lenge siden jeg var ute og fløy. Nei. Med et flyselskap som vi ikke får betalt for å nevne, men de heter Norwegian. Ja. Og jeg var på DAS, som man gjerne er i løpet av en flyvetur. Mhm. Og jeg var på DAS-en. Og så tenkte jeg, hvordan er det mulig å ha... For jeg er jo en stor mann, ikke nedentil, men også sånn kroppsmessig. Mhm. Og det er så vidt jeg får plass alene på de DAS-ene. Ja. Ja, for det ene er plassen. Ja. Og det andre er jo det at du må på en eller annen måte prøve å skjule det, må du ikke det? Jeg vet, jeg tror kanskje de som er med i den ikke er sånn veldig... Nei. Men jeg har sett på film. Ja. Hvor de har seg på dass. Mm-hmm. Så flyr du gjerne first class kanskje, og har et sånn veldig stor dass. Ja, for da går det jo. Så jeg tenker kanskje det er en ting, at ja, på noen fly så er det litt større... Du får jo til og med sånne super first class som har seng. Ja, da er det ikke en stress lenger. Da er det som å ha sex på et hotell. Ja. Så
det jo ikke noe problem. Bortsett fra at du får tilbud om kaffe og te etterpå. Ja. Det sant. Ja, nei, det... Det sånn her, jeg på en måte litt imponert over at de faktisk får det til. Ja, for jeg tenker litt det der med seng på fly. Ja. Jeg har jo flytt langt, og jeg sovna jo da på en måte. Ja. Skal sies, så jeg husker ikke så alt for mye av flyturen. Men jeg tenker likevel, en sånn first class billett med seng. La oss si du skal til Los Angeles. Ja. Direkte flytt til Los Angeles. Tar 16 timer, gjør du ikke det? Borti der, hva ja, faen? Ja, sikkert. Så ligger du deg til å sove. Og du betaler, hvor mye du har betalt for det? 20-30.000 kanskje? Ja. Ja, det føler meg litt snytt for turen, og så bare sover jeg det bort, på en måte. Har jeg brukt 20.000 på å sove? Nei, det er sant. Men det er jo egentlig det å slippe tur, altså slippe flyturen da, ja. Tenker jeg også. Fordi det er en gang, jeg klarer aldri å sovne på fly. Nei. Men den ene gangen vi reiste hjem fra E3, så var det en, jeg tror det var en 12-timers flytur. Ja. Og jeg sov i tida di. Ja, det er jævlig deilig. Ja, for jeg har aldri vært så glad nesten, som da jeg våkna da, og skjønte at jeg hadde sovet bort så mange kjedelige timer. Det var sånn lykkerus nesten. Ja. Ja, det er helt rett. For jeg... Egentlig både til og fra når jeg dro til Japan og mellomlandet. Så både til og fra mellomlandingen, da var det... Nei, faen, det er ikke feil. Jeg brukte bare én da. Det er bra. Ja, det er fint. Jeg går for nærmest to. Så liksom fra da Japan til... Hvor var det mellomlandet da? Nede i... Var ikke Dubai og greit? Dubai var det, ja. Ja. Det var en 10-11 timers tur. Ja. Og de sovna jeg på. Ja. Og det var jo veldig deilig, altså. Mm. Og det er liksom sånn... Bare vite at man slipper å... Ganske epik. Alle døde. Alle døde. Så jeg tror kanskje hadde jeg fått muligheten til å sove på fly, så hadde jeg nok gjort det, på en måte. Ja. Ja, det hadde ikke jeg også. Det var jo snakk om at det skulle bli sånne ståplasser på fly. Det skjedde kanskje ikke, da. Vet ikke om det var det ikke lov, kanskje? Eller? Jeg ser ikke hvorfor det skal være. Ja, det er kjipt hvis det kommer turbulens, da. Ja. For du får jo sånne, det er sånne plater som du kan strappe deg til, liksom. Ja. Men at du da er stående hele turen. Ja, det hadde ikke vært. Altså, på sånne småturer, da. Ja, sånne korte liksom, inn i Norge-turer. Og... Ja. Det hadde funket, da. Jeg kunne stått til Bergen, liksom. Ja, ja. Det er null stress. Det er jo altså, uansett så er det ikke behagelig i de setene. Nei, altså, fly er et helvete, synes jeg. Og jeg er jo også litt redd for å fly. Ja. Så jeg sitter jo og tenker på alt som kan gå galt. Mm. I tillegg. Som gjør det ekstra ille, da. Ja. Ja, fordi, altså, jeg er ikke så redd for å fly, men jeg har en sånn der veldig greie med flyplasser. Ja. At jeg liker ikke flyplasser. Fordi det er sånne der buler av stress. Synes jeg. Ja. Hvor det liksom, alle er stressa, alle skal fram, alle skal rekke ting, og så må du innom, så må du gjennom kontrollen, og som regel så har du et eller annet på deg, om det er liksom en beltespenne, eller, altså jeg tar av meg beltet da, men ja. Kanskje skoene dine har noe rart i seg, ikke sant? Så jeg blir alltid liksom tatt til side, og den gangen jeg hadde med meg Switchen for første gang, ja. Så måtte jeg forklare hva en Nintendo Switch var, og det er sånn der, jeg blir så stressa av den der, er du farlig i testen, liksom? Ja. Og det er alltid et eller annet. Ja, den er du farlig i testen, da, ikke så mye imot. Nei. Egentlig. Så jeg skjønner jo at den er der. Jeg synes det er bra at den er der. Ja. Men jeg synes det er så ubehagelig å bare gå gjennom den kontrollen. Og så må du være der liksom så lenge før, fordi et eller annet sted så kommer det til å ta mye tid. Om det er hvis du venter på å få sjekke inn noe bagasje, eller om det er bare masse kø, eller hva det er. Du vet liksom aldri hvor god tid du har. Nei, fordi det er det som stresser meg mest med å fly, da. Ja. Eller ikke stresser meg mest, men som gjør meg ganske stresset. Ja, det er akkurat den der. Skal du kjøre buss, og bussen går fem over, ja. Så kan du være på bussterminalen Grønland 4 over. Ikke så sant? Går det bra. Ikke sant? Jeg ser gjerne å fly, jeg. Det er så mye stress. Hadde du bare kunnet gått ombord på flyet. Jeg skjønner jo hvorfor det må litt til. Ja. På en måte, men altså, jeg tenker, altså, vil du smugle inn et våpen på det flyet, så får du det til. Gjør det. Så vanskelig er det ikke. Nei. Det er jo bare å svelge en øyegaffel, si. Ja, og så er det jo de som jobber der. Det er jo ikke... Jeg kjenner folk som jobber på Gardermoen. Og som for eksempel jobber på mekaniske ting og sånne ting. De har jo alltid skruer og hammer og drit og skruetrekker, alt som mulig piss. Ja. Så liksom noen ganger om morgenen, hvis det piper på de, liksom,
så okay, ja, greit, du har snekkebeltet fullt liksom, så jeg skjønner at du blir med på deg. Mhm. Og så tenker jeg, hvor vanskelig kan det være da, å få seg en jobb på Gardermoen? Nei, sant. Ikke sant? Og da har du det gående. Mhm. Alt du trenger å gjøre er å smugle deg inn via kioskvaren eller noe sånt da. Ja. Tenker jeg da. Ja, nå tar du all magien, Bjørn. Nei, det er greit. This is where the magic happens. This is where the magic. Og så liker jeg også ikke det der... Når jeg sier jeg er redd for å fly. Ja. Ikke sant, så kommer alltid begynne folk med den jævla statistikken sin. Ja, ja. Det er større sjans for å vinne i lotto enn det er for å dø i flykrasj. Ja. Og da sier jeg, ja, mulig det, men folk vinner i lotto hver jævla helg. Ja. Jeg flyr ikke hver, ikke sant? Mhm. Så det... Men det er også liksom, det er jo ikke statistikken som gjør at man er redd for ting, ofte. Nei. Det er jo heller bare den følelsen av å gjøre det. Men likevel, noen ganger kan statistikk være litt hjelpsomt. For forrige gang jeg nå var ute og fløy, så var jo det dagen etter det der flyet, det krasjet ikke, men holdt på å krasje i Tyrkia. Ok. Det som skreina av rullebanen. Ja. Og da tenkte jeg sånn, egentlig så tenkte man sånn, det er sånne ting man ikke vil høre før man skal fly. Mm. Men så tenkte jeg, så sjelden som flyulykker skjer. Ja, ikke sant? Så blir ikke to dager på rad. Nei. Det blir ikke, så da var jeg trygg da. Ja, det er sant. Da gikk det bra. Mm. Det er et godt poeng. Men nei, flyvemaskiner er noe dritt. Det er scary shit. Og jeg tror... Ja. Jeg tror ikke mennesker er laget for å fly. Nei, jeg tror ikke det. Nei. Nei. Jeg venter liksom på den dagen vi kan få jetpacks, eventuelt vinger. Har jeg lyst på. Ja. Og jeg kan fly selv. Ja, fordi det er også en... Faktisk, noen folk ler av meg når jeg sier det, men jeg tror det er fordi de ikke skjønner poenget, eller vil være kranglete, noe veldig folk er. Ok. For jeg tror hvis jeg hadde lov til å sitte sammen med pilotene, ja, så hadde jeg ikke vært redd. Nei. For da er det på en måte, det er litt, du vet ikke hva som skjer bak den lokka døra. Nei, sant. Og det kan begge, altså for alt du vet liksom, så kan begge pilotene sitte der døde. Mm. Og det vet ikke du noe om. Nei, det er sant. Du sitter jo bare der og drikker kaffe og venter på å dø. Ja. Mm. Ja, nei, jeg vet sannelig ikke, altså, hva som hadde gjort det bedre. Men jeg er liksom ikke, jeg er ikke så flyredd, det er bare liksom, jeg blir så stresset av hele konseptet å dra på tur. Ja. Sånn, det er hyggelig når man er der og opplever ting, men det er så mye tiltak å komme dit. Mm. We have passed through the long red hot cave and found the castle gate standing in front of us. Det kunne være en eufemism, men ja, den skal jeg holde for meg selv. Den lange røde varme hula. Ja. Oh, back attack! Ja. Skerpe disse. Oi, trykker på feil knapp igjen. Hver gang, altså. Er du enig i at Golden Axe 2 er bedre enn eneren? Ja, det er jeg. Det er liksom eneren som har sånn klassikerstatus. Men jeg synes toeren fortjener det veldig så mye, altså. Altid være pionerende, vet du, som... Ja, det er det. Oi, han er sånn... Jeg vet ikke hva som våpen han har. Er det sånn klør? Sånn Wolverine-klør? Ja, det ser litt sånn ut. Eller om det bare er to sverd? Ja, kanskje det. Som liksom er festet til... Dette er sånn der... Litt sånn fucka kyllingdrager. Golden Axe kunne jo fått en reboot, synes jeg. Sånn, ja. For det fikk jo et spill på Xbox 360 eller noe. Ja. Men det var, tror jeg, var super av. Da har du fått en reboot, da. Ja, det har det. En god reboot. En god en. En litt mer sånn der Souls-type reboot, kanskje. For det er jo liksom Souls før Souls. Med beat'em up. Der hoppet du til døden. To ganger bra. To ganger. Det kan også være et problem med litt gamle spill, at man ikke alltid vet hvor man er. Nei, det er sant. Å, en masse magic. Da har vi fullt, begge to. Oi. Yeah. Jeg husker ikke hvor langt det spillet er heller. Jeg tror ikke jeg er så langt unna slutten. Oi. Au. Oi. Åh. Så tok jeg triple attack. Oi. Jeg synes de er litt freaky, de der... Er det minotaurer, det er ikke minotaurer, det der? Nei...
Hva heter de? Det er vel en de heter vel mintosaurus, strengt talt, men de ser jo ikke som okser heller. Nei. De er liksom bare veldig bøffe... Bikkjer? Ja, bøffe bikkjer. Minowoff. Minodoge. Faen, også er det mulig å ta! Ja, det det. Du kan abuse sånn der løpespakk. Det litt trivelig å få be nå, da. Er det? Det der er skjære som har klart å få hvile seg inn på bygget. Åh! Det har vært der en sånn uke. Fått mat og vann og alt mulig sånt nå. Jeg tenker det kaldt ute og... Ja. Jeg tipper den skjæra koster seg maks. Ja. Skjære vene. Skjære vene. Det er koselig. Ja, det er koselig. Det begynner å bli litt mindre folkesky, ja. Ja, for jeg hadde den samtalen med noen. Det hvis en ful hadde klart å få hvile seg inn i leiligheten din, eller huset ditt. Ja. Det er noen som synes det er dritekkelt. Ja. Jeg tror hvis den hadde vært rolig, så hadde jeg synes det vært litt koselig. Ja, altså, jeg synes jo fugler generelt er kule dyr. Ja. Så jeg har tatt det pent. Altså, problemet med en fugl inne er jo at de ofte kan bli litt redde og begynne å drite. Og, ja, mye bæsj. Ja, og sånne ting. Så en leilighet, men for de som ikke har vært inne i BE-bygget. Mm. Det er jo et jævla stort, åpent bygg, liksom, så det er jo mye plass å kose seg på. Ja. Tornado man! Jeg liker den posen. Ja. Det er sånn Conan-pose. Conan, eller hva heter han? G-Man? Ja. G-Man. He-Man? He-Man! G-Man er fra Half-Life. Ja. Ja. Our enemy Dark Gold must be in this castle. Now take courage, the real battle. Ja, hvor han har slukt vann. Has just started, yes. Dette er faktisk et av de få spillene som jeg har fått søstra mi til å være med å spille. Nei. Det er ikke mange spill jeg har spilt med søsteren min, men det er liksom dette her og Mario Party. Og litt Tekken. Litt Tekken. Jeg liker ikke dash-angrepet hans. Ikke? Fordi det er... Det dash-angrepet til han andre kølla jeg var i stad er mer tydelig. Ja, ja. Det er så liten variasjon i spriten. Ja. Det er liksom bare... Jeg synes jo her er det noe fint moveset. Ja. Liksom ganske sånn kjapt og tydelig. Ikke sånn jeg får bare juling. Ja. Ja, du tar skulderen. Bryter opp døra. Ja. Dette var jo fantasy før Ringenes Herre kom. Det er ganske stor forskjell på fantasy før og etter Ringenes Herre. Ja. Bøkene fantes da, skal sies. Ja, bøkene fantes. Men de filmene gjorde mye for film og spill, altså. For cinema. Ja, men det er jo liksom ikke sånn, det er jo ikke Ringenes Herre, det var liksom ikke det første som ble filmatisert, på en måte. Nei, det var det ikke, men det var liksom det første mainstream high fantasy. Ja, ja, var det det? Var det ikke det? Jeg vet ikke. Det var liksom ikke noe, oi, shit, du er der. Ja, jeg mener, uff, mener jeg, ikke for det, sorry. Dåse. Dåse, ja, Dåse Mikkel. Ja, Dåse Mikkel. Da skal jeg klare dette, on my onesies. Det var altså. Spørs det, altså. Jeg prøver å bare cheese det. Nei, det var kanskje ikke noen sånn high fantasy før, sant det? Nei, det var liksom, for jeg husker det å se Ringenes Herre på kino. Ja. Det var noe stor ting for meg. For det var som å se et Final Fantasy-spill på kino. Ah. Og jeg synes det var en sånn der, det var sånn uhørt for meg å bare oppleve det. Åh, check me out. Nei, det var nesten. Jeg tenkte det var endelig. Nei, for jeg er jo en av de som synes at de Ringenes Herre-filmen er jævla kjedelig. Du er det, ja? Ja. Ja. Jeg synes ikke det var så bra når det kom heller. Altså, det er bra filmer, liksom. Ja. Sånn, hva film angår, så er det bra. Mhm. Fin regi, og jeg synes de er jævla kjedelige, altså. Ja, de er jo lange. Ja, men lang er ikke det samme ensbetydende med kjedelig. Nei. Det er mye langt som er bra. Men altså, det er ikke lengden det kommer an på å si. Men altså, jeg bare synes de... Ja, for jeg likte det veldig godt, men... Synes ikke de har noe driv? Ikke? Nei. Jeg vet ikke, jeg likte liksom det at de tok seg god tid med å liksom introdusere verden, og de tok seg ikke god tid sammenlignet med bøkene, men nei, jeg vet ikke, det var liksom en verden som jeg ble glad i da. Ja. Sånn uten å ha lest originalbøkene, der var jeg også. Det kom enda kortere i doeren enn vi gjorde i eneren. Det får gå. Ja. Fikk E og F. Ja. Ja. Men ja. Hva står S-A for? Er det super A? Ja, for jeg tror det er sånn ting i japanske spill, hvor liksom A-rank er ganske høyt, men ja. S-rank er høyest. Ja.
Vet ikke hvorfor S-rank høyest, om det står for super eller noe sånt. Hvem vet hva de tenker på? Ja, tenk om man kunne få, altså hvis A ikke var den høyeste karakteren du kunne få på skolen, du kunne få en S. Det høres jo bra ut, ja. Med en S. Selv om det mye lavere bokstav. Ja. Så, eller høyere da, utenfor hvilken side du starter alfabetet. Ja, det altså sant. Skal vi ta og takke for, i dag? Ja, vi får nesten gjøre det. Ja, takk, takk for nå. Takk for nå. Og på lengslutt. På lengslutt. Har du slenge igjen gjerne? Jeg ser noen kommenterer, det hyggelig. Ja. Så fortsett med det. Fortsett med det. Kom gjerne med forslag til spill. Ja. Vi prøver å finne litt sånne sofa-koop-spill. Ja. Eller to-player-spill, i hvert fall. Eller kontorstol-koop-spill da, i dette tilfellet. Ja, det, det er sant. Dere ser jo ikke, vi har jo ikke cam. Det har vi fått noen spørsmål på, men vi har fant at vi gidder ikke cam. Nei, vi har aldri gidder cam. Og jeg liker generelt ikke cam, jeg fikk en innvendig rap. Ja. Jeg er litt sånn, altså, jeg blir litt sånn freaket ut, jeg har facecam. Fordi jeg føler at det er et kamera på meg konstant, men jeg skal ikke gjøre noe. Nei. Jeg er litt sånn, jeg synes facecam er greit på stream. Ja. For det er på en måte, da er det litt sånn interaksjon med publikum og sånne ting. Men på Let's Play er jeg ikke så fan av det, altså. Nei. Jeg føler at det er sånne ting som bygger opp folk til å begynne med sånne overdrevne reaksjoner. Ja. Altså, nå skal jeg skvette ekstra høyt, nå skal jeg komme med sånne rare grimaser som jeg ikke ville gjort ellers. Ja, men... nå er ikke facecam, altså dere så det ikke. Nei. For det blir jo av naturlig sånn performance. Ja. Det er jo det uten facecam, men det blir sånn der ansiktsperformance i tillegg. Jeg synes ikke det er så stas. Jeg er dårlig på det. Det føles fort veldig sånn fake når jeg gjør det, synes jeg. Jeg gjør kanskje det. Ja, jeg vet ikke. Men nå er jeg ganske sånn facecam-grinch, så... Jeg er nok kanskje i minoriteten der. Ja. Nei, men jeg er enig med deg. Og så er det jo ekstra stress opp, på en måte. Ja. Det er jo enda en ting å legge med. Mhm. Prosess. Ja, enda en prosess som skal på plass. Ja. Du for eksempel tar deg mer flid med ting enn det jeg gjør når det kommer til redigering. Ja, kanskje. Og litt sånne ting. Jeg tenker, det funker da. Nå funker det. Ja, nei, jeg blir fort veldig sånn opphengt i at jeg skal være fornøyd. Ja. I hvert fall etter at vi gikk ut av VG, så ble det sånn der, nå skal dette ligge på YouTube for alltid. Ja. Da må jeg være fornøyd med det. Ja, altså, selvfølgelig kommer det an på produksjonen, liksom. Men jeg har aldri gittet å lage mye jobb i en Let's Play. Du har ikke det? Nei. Nei. Jeg tar som regel, når jeg lager Let's Play, så filmer jeg, tar opp lyden. Setter jeg det sammen i Premiere. Ja. Så legger jeg på start og slutt, hvis jeg skal ha det, så eksporterer jeg. Jeg gir ikke å se gjennom en gang. Nei, det... Men mindre, jeg vet jeg på en måte har sagt noe sånn... Som jeg kanskje sa det riktig, eller burde jeg sagt det, eller... Ja. Så går det bra. Det er riktig. Nei, jeg blir ganske perfeksjonist fort. Når jeg liksom går gjennom, ser gjennom alt, ja. Og justerer lyden hvis den for høy for lav. Og prøver å liksom fikse noise, prøver å gjøre sånne ting. Og så... Jeg har blitt mer og mer fan av sånn der kutta ned Let's Play. Ja. Hvor det liksom det kjedelige er borte. For det er ofte det er litt kjedelig. Ja, det er sant. Sånn, hvis du for eksempel, sånn som før i tiden så gjorde jeg ikke det. Så jeg hadde en hel Skyrim-episode hvor jeg bare gikk rundt et fjell. Og prøvde å hoppe opp fjellet. Ja. Og det var liksom hele episoden. Ja, men det er litt sånn, altså jeg føler... noen har jo Let's Play, det er også noen ting som har forandret seg. Gjennom tidens løp, men jeg føler at... En Let's Play er en Let's Play på en måte, og da skal man ikke kutte bort det kjedelige, føler jeg. For da føler jeg at det blir en sånn best-off. Ja. Jeg føler ikke at det blir det samme på kosekveld, for det er liksom kosekveld. Det er litt sånn, vi sitter og prater litt og litt sånne ting. Mm. Det er jo ikke en Let's Play per se, sånn sett, synes jeg. Nei. Men liksom, jeg lager en solo Let's Play. Og liksom, eller, og ikke sant, sånn som vi gjør det nå, så er det bare en del av et spill, det er ikke, vi tar ikke den som spiller ferdig. Nei. Men for eksempel, hvis du lager en Let's Play av Skyrim da. Mm. Så er det på en måte din reise gjennom Skyrim. Og ja, det er da er det på en måte viktig å få med det kvarteret. Der du bare står fast og stenger. Ja, sant. Men jeg tenker at du kan på en måte få fram poenget om at det skjedde. Også uten at du må ha med alt, kanskje. Ja, det kan være sant. Men da må du jobbe igjen da. Ja, det må du. Så jeg velger å legge mine verdier etter hva som gir mest mulig jobb. Ja. Det er... Det er derfor jeg får lave fengselsstraffer, for eksempel. Ja, for det er min spilljobb. Ja. Ja, det er så mye jobb, og det er så tydelig å ha det. Ja. Det er sant. Neida. Det var spøk da, for de som... Det var, ja. Ikke nødvendigvis at jeg får milde fengselsstraffer, men at jeg gjør det for... At det er fordi, ja. Fordi det er så stress. Ja, for det ikke fengsel. Bare sånn, skulle jeg egentlig ta lunsj i dag? Ja. Så var det en fyr som måtte arresteres. Ja, det... Det er utrolig ærgelig, altså. Ja. Ikke bare drit i han. Så nei da. Så det er litt, altså, vi får ikke stoppe all kriminalitet nå også. Så, ta litt rolig i dag.
Nei, men jeg er enig i at jeg er ikke sånn tilhenger av veldig lange fengselsstraffer. Nei. Det er mer fokus på rehabilitering, liksom. Ja. Det er fint. Burde vi følge norsk eksempel, der gjentakelsesraten blant folk i fengsel er 20%? Eller er det mye bedre med et straffesystem i USA der gjentakelsesraten er sånn opp mot 80 eller noe sånt? Nå? Ja, skal vi strekke oss mot et sånt amerikansk system, ja, der hvor de kriminelle blir mer kriminelle i fengsel? Ja. Et land, skal vi strekke oss mot et system som har 25% av verdens fengselsbefolkning, til tross for at de kun har 5% av verdens generelle befolkning generelt. Ja. Vi har nå stilt påstanden helt unbiased. Hva mener du? Og hva syns du, helt sånn rent subjektivt, om å gi lærere våpen på skolen? Det er en kjempegod idé. Og så skylder vi på TV-spillen. Ja. Ja. Da har vi en av sporet av. Ja, det har vi. Veldig dårlig forsøk på politisk satire hele på slutten her. Ja, det var det. Jeg tror kanskje vi ikke kommer til å ta med jobben til John Oliver med det første. Nei, ikke med det første. Nei. Jeg synes han er kanskje litt skarpere på akkurat det. Ja, gi oss litt tid, sier jeg bare. Ja. Gi oss litt tid. En dag så sitter vi der og har sånn der politisk talkshow. Ja. Det er lite av i Norge, politisk talkshow. Eller har jeg bare ikke følt med? Nei, jeg tror du har rett. Ja. Jeg har aldri helt likt den formen. Nei. Ja, det er morsomt, og det er mange morsomme poenger, men det er bare et eller annet med hele den formen som er litt sånn off hos meg. Altså, jeg ser jo på Last Week Tonight, ja, men det er jo en sånn der, selv om han er morsom og tar opp ting på en bra måte ofte, synes jeg, så... Det er litt forced, føler jeg. Ja, det er litt forced, og så fremstilles det veldig morsomt, når egentlig veldig mye av det bare er trist. Ja. Så jeg blir litt lei meg av å se på det, selv om det er meningen at jeg skal le litt. Ja. Så blir jeg mer lei meg enn jeg ler, ofte. Det er lettere å lage Let's Play enn å lage politisk talkshow. Ja, det er det. Ja. Følg med i sesong 2. Sesong 2. Da går vi inn på miljøvern. Ja. Eller noe. Ja. På lengst slutt. På lengst slutt. Fy faen.